midten av juli måned. Fantastisk fjellmåned. Akkurat nå er jeg på baksiden av Galten, fjellet som du ser her. Det ligger i Aust-Agder. Og nå er jeg på vei i retning Telemark, der hvor fylkesgrensen mellom Aust-Agder og Telemark er. Kjempeflott turområde. Nå er det relativt tørt og fint. Litt myrete, som du ser enkelte steder nede i dalen, men fine forhold for hverandre. Det er litt grann snø igjen på noen topper, men om ikke så altfor mange ukene, dagene, så er det antageligvis snøfritt her. Og så kommer de første frostnettene i august, og tegnene mot en ny vintersesong her i Høyfjellet. Så nå gjelder det å nyte de flotte turmulighetene som er nå i juli og begynnelsen av august måned.